Chutney kommer I mange varianter. Du kan prøve denne. Jeg fikk servert en spennende chili og lime chutney her hos Amrita tidligere I dag. Den har jeg lyst til å prøve, og jeg har da spurt mora om jeg kunne få oppskriften, og hun har sagt ja, det kan du. Den veldig enkel å lave. Maten her, chutney chutneyen, jeg tror det spesialitet her I den byen Amrita kommer fra. Jeg trenger lime, og jeg trenger rød chili, så jeg tar ut alle frøene. Forholdet 50-50, like mye chili som lime. Jeg trenger litt salt, litt olje og honning. Skal jeg bare ta og skrabe ut frøene? Hvis en ønsker sterkere variant av chutneyen, så skraper en ikke ut frøene, men bare beholder de, for da får vi den ekstra sterke chilismaken. Jeg bare kutter den opp I biter, da går det lettere I stavmikseren. I denne oppskriften så skal skallet på limen være med. Det fordi at vi ønsker den bitterheten som I skallet, men selvfølgelig må en huske på å vaske det veldig, veldig godt. Så skal jeg ha et par klyper med salt, olje, da bruker jeg 5 teskjeer, og så har jeg honning. Nå har jeg jo den indiske honningen her, da, men hjemme så bruker vi den honningen som vi har. Eller hvorfor ikke bare bruke sukker, så forenkler vi det enda mer. Men jeg mener det at honning gir en sånn spesiell god sødme til chutneyen. Så det bare å sette på lokket og kjøre den. Synes om den ferdig, men jeg må smake på den før jeg blir helt fornøyd. Den var knallgod. Chilien her sterk, selv om jeg har tatt ut frøen. Limen, da fikk jeg den lille surheten, og så kan jeg kjenne bitterheten fra skallet. Men den honningen, den gjorde at den ble så god. For jeg har sødmen også, sånn at alle smakene nærmest eksploderer I munnen min nå. Kjempegod sammen med pappadøm. Hva med chips også? Like bra til det. Det hadde jo nå vært veldig spennende å få de lokale ekspertene til å smake på mine chutneyer. Amrita, agge med de chutneyer, det skal du. Chili and lime chutney. Coriander and mint chutney. Vi skal teske I det. Nå jeg veldig, veldig spent på hva de sier da. Litt sånn redd også, spesielt av mora, for det hun som eksperten her. Abi, teske I det. Very good. Thank you. Very tasty. Hva mer trenger jeg nå? Very tasty, good. Ja, vi teske I det. Jeg må få de til å smake begge når de første I gang. Dick? Good? Yeah. With pepper and chips? Yeah. Hva mer kan jeg ønske meg? Jeg mener, ekspertene har jo godkjent dette. Det var jo ikke noe vanskelig å lave. Jeg tenker som så at det egentlig bare vår egen fantasi som setter begrensningene her.